Hell's Kitchen USA, tirsdag 20.30 på TV3. Det er duket for Clint Eastwood fredag. Se han spille mot Charlie Sheen i actionfilmen The Rookie, akkurat nå på Viasat 4. Action blir det også på Viasat Film i Legion om cirka en halvtime. Men her på TV3 er det endelig klart for spenningsfilm med Leonardo DiCaprio i Blood Diamond. God filmopplevelse.